Olá, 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 olá. Da må vi vipse meg da, for da ordner jeg det nå. Nei! Mokka er oppe. Skulle nesten tro noe av det smurt måkedritt på håndtaket. Nasty! Å, fy faen! Kan du prøve å åpne takluka? Nei, det hjelper ikke. Vi har ikke takluke. Vent litt da, så skal jeg... Skal bare krabbe ut det. Ja, da ble det taco på gutta da, eller chicken wraps. Hva har du å si til det da? Dette blir digg det her, eller? Skal vi kose oss? Ja, kose oss, jeg er så sulten at jeg kan suge. Hæ? Nei! Ser flott ut. Ja, ser bra ut dette. Skal vi kose oss? Har du blitt icet, eller? Har du blitt icet, eller? Tenk deg hvis jeg icet deg nå, Marco. Hva gjør du da? Du bare kjører på en ice. Da må jeg jo drikke, da. Ta en litt av Vortex nå. Litt av Vortex. Du er tørst, jeg. Har du de der bare for pynt, eller? Rett før klokka var 12, på nyttårsaften. Ja, så... Det var et eller annet... Det trenger du ikke å filme. Ja! Nå går hele jævla partiet til meg! Bang! Det var ikke bra, ass. Jeg bare skrapet opp hele fingeren. Det er ikke sikkert.